Hei, ja. Det bare noen smurfetanker. For en liten og ubetydelig smurf. Som ikke mener at jeg har hele vedet, men som bare av og til tenker høyt. I dag har jeg tenkt på ordet fred. Jeg liker å ha fred. Og jeg forsøker å holde fred. For det gjør så mye bedre for meg også. Hvis jeg holder fred med andre, så det betyr ikke at jeg ikke kan delta i diskusjoner og sånne ting. Det bare betyr at selv om man kan si en diskusjon, komme til punkter eller ting man enten ikke forstår, eller kanskje man misforstår, eller kanskje den andre misforstår, og kanskje får man på en måte ting rett opp i fjeset som blir vanskelig å svelle. Så det hender jo ofte. Og kanskje er man selv sånn at man kan si ting som kan være vanskelig for andre å svelle. Enten fordi de ikke forstår måten man sier det på, eller fordi at det ofte hender det at mennesker har holdninger som gjør at man på en måte ser ting litt opp ned. Selv om andre mennesker kan være klare eller tydelige, eller ja, litt firkantet i sin måte å snakke på. Uansett så tenker jeg sånn at det, om ting skjer seg, så tenker jeg at det, hvis man da forsøker å holde fred, i alle fall etterpå, hvis ting skjer seg, så pleier det å gå så mye bedre. Salig er de som skaper fred, står der. Salig, det betyr jo lykkelig, da. Eller, da har man det. Det betyr at man har det godt. Føler behag og fred og sånne ting. Fred er faktisk noe av det beste jeg vet å kjenne på. I forhold til andre mennesker, og i forhold til meg selv. At jeg ikke plager meg selv heller med noen unødvendige tanker. Du vet, det er en stor forskjell på å være et filosoferende menneske, og på det å være en grubler som kanskje veier og måler, snur opp ned på alt og tenker, og skal finne ut av å analysere alt mulig. Og gjerne å gruble mye på ting man ikke kan gjøre noe med. Den siste biten der, det å gruble over ting man ikke kan gjøre noe med, den prøver jeg å unngå for min egen del. For hvis jeg begynner å bale med noe jeg ikke kan gjøre noe med, da lager jeg problemer for meg selv. Og hvis jeg da deler de tankene som jeg baler med over ting jeg ikke kan gjøre noe med, eller den andre kan gjøre noe med, så deler jeg det jeg baler med, og så begynner jeg å bale med den andre personen også. Og det er skummelt. Det er kjempeskummelt. Da kan det bli problemer hvis man da til slutt ikke ønsker å ha fred på en god måte for hverandre. Jeg ønsker å være fredfulle. Jeg ønsker å møte folk fredfullt. I utgangspunktet. Og hvis det blir krøller på ting, så ønsker jeg å være fredfulle da også. Fordi at til slutt så vil det gagne meg også, for da fortsetter fredfullheten inni meg. Men hvis jeg begynner å kjase, eller mase, eller skape problemer og ufred, så slår den ufreden tilbake på meg igjen. Så jeg tenkte jeg bare skulle dele dette her. Dette og dette. Ha en god dag!